Og det svært mulig hvis han vinner at jeg flytter hjem. Jeg blir aldri i USA. Og det mener du helt alvorlig? Du ja, det mener jeg hvis... helt alvorlig. Helt alvorlig. Hvorfor det? Hva er det du ikke liker ved Trump? Alt. Det er ikke noe jeg liker ved han. Måten han ser på andre mennesker. Han er rasist, han er dum, han er vulgær.